Heia! Ja, nå har jeg bodd i nye leiligheten i snart 3 uker. Herregud, sånn tiden flyr. Jeg må bare... Sånn. Tiden har gått utrolig fort. Jeg føler selv at jeg mangler litt ting. Jeg føler ikke at alt er som det skal helt enda, men det, ja, jeg føler meg ikke så veldig hjemme her heller enda. Men det kommer vel. Markus er jo sjeldent her, Fredrik er mye ute og farter. Jeg jobber jo hjemme, sånn at, og i hvert fall under covid og sånn, så er jeg mye hjemme. Blir ikke så mye reising og sånn, så den sommeren her går litt tregt. Men samtidig så har det gått sykt fort, og at jeg har nesten bodd der i 3 uker, synes det, ja... Jeg henger ikke helt med da. Men med tanke på at jeg vlogget hele den prosessen her, og har vært åpen med dere om at jeg har flyttet og sånn, så har det kommet en del spørsmål, noe som jeg skjønner. Mange lurer på hvorfor jeg valgte å flytte, mange reagerer på at jeg flytter ofte og sånn, noe jeg kan forstå, men jeg skjønner ikke hvorfor folk blir sure. Det er sånn, okay. Det er faktisk folk som blir sure. Er det så vanskelig å holde seg til et sted? Altså det er sånn, går det utover deg? Nei, så shut the fuck up. Men i hvert fall kom det en del spørsmål, og jeg forstår det veldig godt, så jeg tenkte at jeg skulle lage en video om hvorfor jeg har flyttet, og hvorfor jeg flytter ofte generelt. Jeg kan jo starte med å si det at jeg har, siden jeg har vært veldig liten, så har jeg flyttet ofte. Jeg og mammaen min har ofte byttet leilighet. Hvorfor? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke spurt henne om. Mamma, hvorfor flyttet vi så mye? Sånn at jeg er vant til den der flyttefoten, men vi har flyttet på samme sted, så jeg har ikke på en måte mistet venner på skolen og sånn. Da må man kanskje først ha venner. Men jeg har aldri hatt det her i barndomshuset, hvor jeg har blitt tegnet opp etter høyde og samme backyard og huske i hagen og sånn, det er dessverre. Men det er ikke noe sånn som jeg tenker på. Men jeg tror at det kan ha en grunn til at jeg er urolig i kroppen. Jeg er kjempeurolig. Og hovedgrunnen til at jeg flytter så ofte er at jeg trenger forskjellige environment. I hvert fall som en YouTuber så sliter jeg i perioder med å finne kreativitet. Og for min del så kan jeg kjøpe meg et teppe eller et ny stol eller skrivebord eller whatever. Og så kan jeg bare få masse kreativitet. Men til et punkt så kan jeg ikke bare drive og kjøpe masse møbler hele tiden. Så noen ganger så trenger jeg bare å få byttet ut det gamle med det nye, og det hjelper meg veldig. Så der har dere på en måte hovedgrunnen til hvorfor jeg ville flytte, og jeg bodde jo i den andre leiligheten i 2 år cirka, og allerede etter 1 år så hadde jeg lyst til å flytte. Litt av den grunnen til at jeg ville bort fra leiligheten, fordi at jeg ikke trivdes så godt som det jeg trodde jeg kom til å gjøre. Vi hadde jo kjempeplaner om hva vi skulle gjøre der vi bodde, at vi skulle lage felles kanal, at vi skulle hjelpe hverandre opp, men til slutt så var jeg den eneste som drev med YouTube. Og det på en måte var ikke helt det planen skulle være da. Leiligheten var også mørk, stua ble aldri en stue, det føltes mer ut som en sånn brakke som vi bodde i, sånn snekker her i om vinteren når de skal varme seg og spise lunsj liksom. Jeg og Tonje, vi prøvde jo å fikse det opp med litt plakater og litt sånn, men det... Plutselig så fikk jo Tonje seg kjæreste, og hun ble plutselig aldri hjemme lenger. Markus farta jo frem og tilbake i Oslo og Fettsund. Så det, jeg vet ikke, men det ble ikke sånn jeg så for meg. Og når ting ikke blir som jeg ser for meg, så kan jeg på en måte slite litt med å... Jeg vet ikke, tilpasse meg da. Jeg har alltid likt at ting er litt uforutsigbart. Jeg liker det med tanke på jobben, fordi det er en grunn til at jeg er en YouTuber. Det er jo fordi at jeg liker å ha en uforutsigbar hverdag, og at jeg må jobbe litt og kjempe litt og være litt kreativ, og ikke ha den 8-4 jobben. Det er på en måte det siste jeg vil. Og når man har den jobben her, i hvert fall for min del, med den jeg er, så er jeg avhengig av at jeg trenger forandringer da, for å på en måte tenke mer kreativt, og for å få en litt mer livsglede igjen, og litt sånne ting. Det er også mange som har spurt om grunnen var at jeg krangler med de jeg bodde med. Jeg bodde jo med mine nærmeste venner, men det er ikke alltid det er så lurt å flytte inn med dine beste venner heller. Som for eksempel så var jeg venn, jeg var god venn med Ole Åknes som jeg flyttet inn med det første året. Men vi passet ikke så godt sammen som romkammerater, men etter at han flyttet ut igjen så har vi fått mye bedre kontakt, og vi irriterer oss ikke like mye over hverandre, og så videre og så videre. Dette har jeg også merket med flere som jeg har bodd med, at det har ikke blitt helt sånn som jeg så for meg, og at jeg tenker ofte over ting som jeg ellers ikke har tenkt på om man ikke bor sammen, og så videre. Og så er man redd for at det skal ødelegge et vennskap, på en måte, da. Det var ikke hovedgrunnen til at jeg flyttet, absolutt ikke, og jeg kom godt overens med de jeg bodde med, halvveis. Til slutt så flyttet jo en som heter Alex flyttet inn med oss, og i starten så var det veldig bra, og han er en fin fyr på mange områder, men vi klikket ikke så godt, og vi kranglet ofte, og jeg irriterte meg ofte over han, og det drainet meg ganske mye for energi, og var med på
at jeg tenkte på oftere å flytte ut da. Det med at jeg, Fredrik og Markus flyttet sammen, det var på en måte, det var det siste jeg hadde sett for meg, og det var den siste planen vi også la. Først og fremst så skulle jeg flytte for meg selv. Først så begynte jeg og Fredrik å kødde om, skal vi flytte sammen og lage masse fete YouTube-videoer, eller starte noen sånn Team 10 House-greier, og vi var helt sånn der. Men så hadde jo han kjæreste på den tiden, så det var på en måte ikke, men så det gikk ikke så veldig bra, så var det litt sånn, ja, hva skal vi gjøre? Ja, nei, og så ble det på en måte, det ble ikke noe mer tanker rundt det da, det var på fylla vi begynte å snakke om det, og det hadde vært så gøy. Fordi det som var greia var at først så var det Tonje som skulle flytte, og når Tonje hadde bestemt seg for å flytte, så tenkte jeg at, ok, jeg hiver meg på bølgen, jeg flytter jeg også. Så da begynte jeg å se først etter leiligheter helt alene, men fant ikke noen leiligheter som jeg likte, pluss at jeg ikke ville betale 15 000 i måneden for å bo for meg selv i en 20 kvadratmeters leilighet. Det liksom, det, nei. Så når jeg begynte å snakke om flytting, så begynte også Alex å snakke om flytting, og så begynte Ole Johannes å snakke om flytting, og da ble det bare på en måte Markus igjen, fordi han likte jo godt veldig leiligheten, fordi han bryr seg ikke så veldig mye om hvordan det ser ut rundt han egentlig. Han bodde jo på et bittelite kott, hadde så vidt møbler, og trivdes der, og betalte veldig, veldig lite, og for han så var ikke det så viktig. For min del så er det dritviktig at jeg har det fint rundt meg, at jeg har planter, at jeg har gardiner, at jeg har et lyst stort rom. For meg er det alfa og omega for at jeg skal kunne gjøre en god jobb da, og for at jeg skal kunne våkne opp og være glad og alt det greiene her. Og så når jeg begynte å slite med å finne leilighet, så tenkte jeg sånn, ah, fuck, hva skal jeg gjøre nå? Så begynte jeg sånn smått med Markus, bare sånn, kan ikke vi finne leilighet sammen da? Det ble så gøy. Banana, mja, Men så etter hvert når alle sa de skulle flytte, så ble jo han litt mer stresset, at han ville jo heller flytte med meg enn å bo der med fire han ikke kjente. Så begynte jo jeg og Markus å se på leiligheter, vi var på masse visninger. Vi fant aldri noe vi likte sånn helt, fordi vi tenkte sånn, det går jo an å bo her. Vi hadde på en måte all tid i verden til å finne en bra leilighet, fordi hvis vi først skal flytte, så ville vi finne en leilighet som var dritbra, liksom. Og så begynte det å gå litt downhill med forholdet til Fredrik, og da fikk vi han med på lasset, og vi begynte å planlegge sykeste, ja, altså det her, tenkte vi at dette her er det, nå skjer det liksom, nå blir det, så vi ble jo dritgire alle sammen, og så ble det til at vi dro på visninger, masse visninger vi også, og så fant vi jo heldigvis den leiligheten her, som er en helt fantastisk leilighet som jeg begynner å bli veldig glad i. Oi, naboen lurer på hvorfor jeg sitter og ser ut i vinduet. He's kind of cute. Man vasker vinduene. Så voksen er ikke jeg. Får man vasker vinduene nå? Det kan være sånn der FaceTime. Hey baby! So what you doing? Oh, Gud! Så egentlig, grunnen til at jeg valgte å flytte var en kombinasjon av mange småting. At jeg i utgangspunktet var veldig driven by å flytte derfra. Ville finne et nytt nabolag, nye butikker, nye, altså litt sånn, bare få en fresh start. Men i den leiligheten her trives jeg veldig godt. Beliggenheten er så bra som den går an å få det. Og jeg kjenner at jeg er veldig kreativ når jeg er her, og at jeg får mer glød av å bo her. Jeg har mer energi. Men så slo jeg jo hodet mitt, og etter det så har jeg vært bare skikkelig sliten, så så irriterende, men det er sånn at jeg våkner opp, og så er det sånn, når jeg har spist frokost, så er jeg trøtt etterpå, og må sove en time, altså, det er et eller annet som skjer med kroppen min nå, som jeg bare, what the fuck. Men, det er ikke noe bad terms med de jeg bodde med, jeg er fortsatt like god venn med Ole, med Tonje, Markus, som jeg bor med. Men noen ganger, så er ikke ideen om å flytte inn med sine beste venner verdens beste idé. Det er en risk å ta. Jeg vet jo nå at jeg kan bo med Markus uten problemer. Det blir veldig spennende å se med Fredrik. Jeg kommer til å se flere sider av han som jeg ikke har sett tidligere. Frem til nå er han flink til å vaske opp, han er flink til å holde i orden, og det liker vi. Ligger litt mye truser på badet, men det ordner seg. Men jeg er i hvert fall kjempegira på å starte det eventyret her, og jeg bare håper at dere også er det, og jeg har sett for meg masse gøy som jeg har lyst til å filme til kanalen, og som jeg bare vil få satt i gang med en gang. Heldigvis så er Thomas, som er en av mine bedre venner, fotograf, og kan hjelpe oss med litt sånn kreative ideer og sånn. Jeg har ikke spurt han så mye, men han skal hjelpe meg med å filme leilighetstour. Jeg har vært åpen om andre ideer og sånn, som han synes høres bra ut og sånn, så jeg har også litt andre prosjekter på siden nå, som jeg driver og jobber med, som jeg ikke kan fortelle om helt enda, men som tar veldig mye av tiden min, som også gjør meg litt ekstra sliten, og at det kan hende at ikke det kommer fryktelig mange YouTube-videoer fremover, men som jeg er nødt til å prioritere fordi det er deadlines og sånn. Men jeg bare gleder meg så fælt til at ting kommer mer på plass nå, og at jeg driver og ser etter gulvteppet, jeg vil ha en stålampe, det er så mye jeg vil gjøre her. Men der har dere grunnen. Jeg er
jeg har ikke noe sjukdom. Det bare det at jeg liker å ha forandringer. Jeg liker at ting ikke det samme over lengre periode. Men yes, det var det. Der har dere storyen. Jeg håper at dere likte videoen, at dere fikk svar på det dere lurte på. Fordi det så mange som spør om hvorfor jeg flyttet. Så der har dere grunnen. Så det blir veldig, veldig spennende å se hvor jeg om ett år. Jeg har ikke noen ny leilighet om ett år, men hvor jeg i tankegangen om hva jeg vil gjøre med mitt liv om ett år. Det blir spennende. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Også gjerne komme forslag til videoer eller pranks. Dere kan sende meg pranks på DM på Instagram, sånn at gutta ikke ser det om dere har noen kule ideer. Ok, love you!